startet dere med dette da? Du startet, det var vel i midten av juni en gang. Ja. Og da, og hva begynner dere med når dere jobber med det? Nei, vi må begynne derfra. På båtenstokkene var jo ganske, ja, svært dårlig da. Ja. I hvert fall på vestsiden her. Ja. Så hele huset har liksom skjeget på vest og stegen på østsiden. Ja. Så da begynte vi med å etablere jekkepunkt og få hevet det opp, mm-hmm. Sånn at det er noenlunde i... I vater? Ja, ja, i hvert fall linje. Altså, så er det sjeldent vi snakker om vater og ja, ja, ja. Den slags. Men da fikk vi det opp sånn at vi fikk en slags linje på oppsa. Ja. Og så da har vi sted liksom på enkelte punkter, og så har vi byttet ut bottenstokkene innen det som var dårlig. Ja. Det ble byttet ut nesten hele veien rundt. Det er en liten del på nordøststjørnet her, så står det igjen som var ja. Godt nok. Hva er planen videre nå da, når dere kommer tilbake fra ferien? Nei, da er det å lappe i resten av veggene og få på ny sperrestopp på østsiden her. For den er ganske gående, så er det bare lekkasjetaket. Det er derfor vi har måttet ta igjen midt i veggen der også, for der har det antageligvis leket lenge. Ja, for der har det vært gjønnerått. Ja, sette kniven i det, så gikk han tvers i hjørnet uten noe videre ja. Anstrengelser. Så da blir det rett og slett å tette igjen? Og, ja, og så begynner det, så vil det jo være å ta konstruksjonen da. Ja. Og hva skal dere gjøre med den da? Nei, det blir noe, det blir en ny sperrstokk som sagt på øst, og så blir det noe å prøve å få rette og linjer på det, sånn at det blir noe lunde. Ja. Og ja, så blir den supplert med nye sperr. Ja. Og da er jobben dere som ikke har gjort noe alt, da er det klart. Ja, og så skal det noe tro og pappa da, og så rekner jeg med at de skal legge heller selv, eller... Det er i hvert fall det høres ut som. Ja. Eller teglpanne da. Så deres jobb har vært å få dette i rette linje. Og da har dere skiftet denne bondstokken på det meste. Mm. Og gjekket det på plass og den slags. Og så nå blir det tett av disse småhålene og få plass ny spær. Ja. Ja, og tro og på. Ja. Det er komplisert. Ja, får du gjort det? Det er... Ja, altså, det er så komplisert, det er ikke, men det er litt sånn knotarbeid, det er inn og ut, at og frem. Du har jo ikke, det er litt begrenset med plass, ikke sant? Mm. Og... Ja, men det er... Litt sånn knot, det tar litt tid. Ja, men det er egentlig enkelt arbeid, men det er tungt arbeid, da. Du må jo få, også, du må få gjort det. Ja, det skal noe gjøres. Ja, ja, ja. Nei, det er sikkert noen timer da. Ja da, det er litt timer å bli det. Ja, da er det veldig trygg. Da blir det. Men ja.